vente til den er ferdig med å spille. Kjære alle sammen, hjertelig velkommen til Strandgateparken her den 8. mai 2021. Jeg heter Anita Ilesten og er ordfører i Ringsaker, og er i dag såpass frigjort at jeg typer med ordførerkjede og rest til Hamar. For å si det sånn, jeg følte vel nesten at jeg gjorde noe gærlig når jeg gikk tur bilen. Det er et arrangement som har blitt en god tradisjon. En regional markering for Hamar-regionen. Og den i vertskapsrollen går da på demokratisk vis på rundgang mellom oss fire ordførere som står her og har like godt pynta alle i dag. Jeg er også veldig stolt av at kanskje på grunn av dette arrangementet her og det samarbeidet vi har hatt, så har vi også fått på plass en regional veteranplan for Hedmarken. I godt samarbeid med flere av aktører som er her i dag. Og da er det jo ekstra stas å få lov å stå her nå og ønske hjertelig velkommen. Frigjøring og veterandagen 8. mai er jo en dag som vi brukes for å minnes, og ikke minst for å hedre. Og vi hedrer da alle veteraner helt fra 2. verdenskrig og fram til dagens internasjonale operasjoner. For markeringer og seremonier er jo en veldig viktig del av anerkjennelsen av veteranene og deres nærmeste. Det er fort gjort å glemme hva de faktisk har gjort, og da er det viktig å ha seremonier som dette. I 2021, som i 2020, ønsker vi å hedre de som har gjort og gjør en særlig innsats for fred og frihet. De som sterkest har følt krigens konsekvenser, både i inn- og utland. Og så vil jeg synes det står litt tett, folkens. Jeg må minne på at vi er fremdeles i en koronasituasjon, så den her meteren eller to, den er litt kort her nå. Så ta oss og se dere litt rundt og se om dere må trekke litt ifra den. For vi har i år, som i fjor, vært en koronaversjon av dette arrangementet. Og vi må da justere ned ambisjonsnivået og gjennomføre derfor en enklere markering. Men prøve å gjøre det på en verdig måte og i henhold til de råd og føringer som er gitt av helsemyndigheten også. Arrangementet er i et godt samarbeid med lokallaget for Norges Veteranforbund for internasjonale operasjoner, avdeling Hamar og omegn, NVIO, HV Veteranforening og kommunene Hamar, Løten, Stange og Ringsaker. Andre medvirkende i dag er Hamar Musikkorps, de stiller med signalblåsere og trommeslager. Æresvakten er fra HV Veteranforening og NVIO er ledet av Kåre Haugli, og lokalleder Norges Veteranforbund for internasjonale operasjoner, Reidar Melhus. Lyd, bilde og streaming er ved Arko. Så blir det nå tale for dagen. Krans skal legges ned ved minnestein, og ikke minst så er det 13 veteraner som mottar Forsvarets medalje for internasjonale operasjoner for sin gode innsats. Så da gir jeg ordet til dagens taler, sjef for Forsvarets personell- og vernepliktsenter, brigader Gunn Elisabeth Håbjør. Vær så god. Det må kneppes igjen, for jeg har lagt merke til at bilder med knappen oppe blir notert. Gratulerer med dagen, alle sammen. 8. mai er en dag for å snakke om frihet. Hvert år siden 1945 har Norge markert denne dagen for å minne oss om kampen og samholdet som gjorde at vi som nasjon kom oss gjennom 5 år med okkupasjon og ufrihet. I dag er det kanskje ekstra verdt å tenke over det. I løpet av det siste året har vi gått igjennom de største innskrenkingene i vår egen frihet.
på over 75 år. Men å sammenligne fem år med okkupasjon og en synlig fiende i gatene med litt over et år med en usynlig pandemifiende, er jo risikosport. Krigen i 40-årene og pandemien i våre dager har flere ulikheter enn det har likheter. Men de to ordene frihet og samhold mener jeg er like sentral i dagens pandemi som det var under krigen i 40-årene. Og de som merker fraværet av frihet best, det er jo de som også trenger samholdet mest. Og jeg tenker spesielt på de unge. Jeg er jo spesielt opptatt av unge mennesker, ikke bare fordi at jeg har to tenåringsdøtre selv, men i jobben min hver dag her borte på ridehuset, så er mine kollegaer og meg, vi er i kontakt med 60 000 17-åringer hvert eneste år. De skal gjennom sesjon, og 12 000 av de blir kalt inn til å tjene landet vårt til førstegangstjeneste. 9000 av dem gjennomfører den tjenesten. Vi treffer mange unge hver eneste dag. Og vi vet at mange av våre unge ikke har taklet de innskrenkingene i friheten som pandemien har påført oss like godt. Tallene for unge mennesker som oppsøker hjelp er foruroligende høy, og mørketallene er trolig enda høyere. Hvert år gjennomfører de som er inne til førstegangstjeneste en egen soldataksjon. I år har de valgt å sette fokus på psykisk helse for dem som treffes av det og som går i uniform. De kaller det soldataksjon, og årets aksjon heter «Vi kjemper våre kamper sammen». Jeg er veldig glad for at våre soldater og forsvaret setter dette temaet på dagsorden. På den måten så kan vi bygge kunnskap, og vi kan bryte ned stigmaet rundt psykisk helse. Og vi kan bli mer bevisst på at samhold er en viktig ingrediens for å skape god psykisk helse for alle sammen. 8. mai er jo ikke bare frigjøringsdagen, men også veterandagen for dem som har tjenestegjort for Norge i internasjonale operasjoner. For mange av dem her er psykisk helse og samhold viktige stikkord i hverdagen, både på godt og på vondt. 2021 markerer slutten av en av de internasjonale operasjonene som Norge har stått lengst i. I løpet av våren, sommeren og høsten vil Norge, sammen med allierte i NATO, trekke seg ut av Afghanistan. Det er en milepæl, både for Forsvaret og for Norge. I januar 2003 deltok norske jagerfly for første gang siden 2. verdenskrig i en skarp operasjon hvor det ble bomba mål på bakken. Det var en krig som skulle vare i 20 år. Krigen i Afghanistan har preget en hel generasjon i Forsvaret, og tusenvis av offiserer, vervet soldater og sivile har i løpet av de siste 20 årene vært i det landet som de fleste før 2001 hadde begrenset kunnskap om. De som har vært der glemmer det aldri, og noen er merket for livet. På enkelte synes det godt, men på andre så er skadene ikke fullt så synlige. 10 ga det ytterste offeret en soldat kan gi. Det er ikke bare dem som var der som dette landet og operasjonen har satt sitt preg på. Mange familier har frivillig og ufrivillig blitt kjent med Afghanistan. Vi bruker jo den dagen her til å anerkjenne innsatsen til norske soldater og offiserer som har gjort en jobb for det norske folk og for landet vårt i internasjonale operasjoner. Men jeg vil også benytte anledningene til å sende en anerkjennende hilsen
til alle dem som har sendt sine kjære ut i en internasjonal operasjon. Alle dere som har fått familiehjulene til å gå rundt, mens det kjæreste dere har er ut på oppdrag for forsvaret. Vissheten om at det går bra hjem er helt avgjørende for å kunne gjøre en god jobb der ute. Jeg innleder dagen med å snakke om frihet og samhold. I mai 1945 hadde vi fått vår frihet tilbake. Da hadde vi holdt sammen under påkjenningene 5 år med okkupasjon hadde vært. Det var endelig tid å feire. I mai 2021 er det enda litt for tidlig å ha den store feiringen. Pandemien er ikke over, men snart skal vi få lov å leve livene våre fullt ut igjen. Så bruk derfor tida frem til du kan bevege deg fritt. Gå på besøk til absolutt så mange du vil. Spill fotball når og hvor du vil, og gå på konsert. Bruk tida til å tenke litt over ordene frihet og samhold, og hva de betyr for deg. Vi bruker den dagen her til å minne oss selv på at friheten vår ikke kan tas for gitt. Og vi anerkjenner dem som bokstavlig talt har vært villige til å gå i krigen for oss andre. Og som er villige til å ta konsekvensene av det, både her hjem og ute. Og noen av dem er her i dag. Kjell, Finn, Magne, Roger Donald, Roger, Vidar, Lars, Marit, Kåre, Håkon, Per Otto, Stein og Odd Magne. Og jeg er veldig glad for å begjære at jeg skal få lov å være med og dele ut medaljer til dem her nå etterpå. For meg så finnes det ikke noe bedre ambassadører for ordene frihet og samhold enn nettopp de som vi nå skal få gi medaljer til. Tusen takk for meg. Gratulerer med dagen. For alt vi har, og alt vi er. Takk. Brigader, ordførere, veteraner, da er tiden kommet til medaljeutdeling, og jeg har fått æren av å assistere brigader Håbjørg i den. Vi kommer til å gjøre det på den måten at
Man blir kalt fram i puljer, og vi starter med de eldste. Jeg vil først be om at Kjell Bakke kommer fram. Jeg vil at dere skal da starte der, ha fronten mot publikum. Neste er Finn Eide. Nummer tre, Magne Håvin. Og nummer fire, Roger Donald Andersen. Kjell Bakke deltok i Tysklandsbrigaden etter krigen, det samme med Finn Eide. Magne Håvin deltok under FN-operasjonen i Gaza, som startet i 1956. Det samme med Roger Donald Andersen. I tillegg til Forsvarets medalje for internasjonale operasjoner, så får Kjell Bakke og Finn Eide også medalje for sin deltakelse i Tysklandsbrigaden. Så jeg vil at dere stiller på linje her og front mot publikum. Jeg synes vi skal gi medaljemottakerne en applaus. Takk skal dere ha. Da er vi klar for neste pulje, og vi hopper ganske mange år fram i tid.
Og det neste jeg vil be komme fram min gamle medsoldat fra første kontingent i Libanon i 1978, Roger Skjelmoen. Neste, en gammel kollega fra Sessvollmoen og et halvt år før meg på befalsskolen, Vidar Alexander Ringvold. Så har vi fått et forfall. Neste på lista da Marit Holmgren for sin tjeneste i ulike avdelinger i Libanon. Og deretter Kåre Aasen, også for tjeneste i Norbat Unifil. Da er det tid for de fire siste på lista. Håkon Røsberg fra Moelv. Per Otto Knudsen. Jeg vil si, jeg glemte å si at Røsberg har tjenestegjort ved to ulike avdelinger i Unifil Libanon. Så er det Per Otto Knudsen, en mann med meget variert bakgrunn. Han har tjenestegjort i Norbat Unifil i Libanon.
Han har vært på Balkan for KFOR, og han har også deltatt i første Irak-krigen, operasjon Desert Storm. Han jobber til daglig i ambulansetjenesten under sykehuset Innlandet, så hvis dere skal bli hentet av han, så er dere i trygge hender. Jeg håper ikke det skjer. Neste, Stein Skogen Grytting, Vang, tjeneste i Norbat Unifil. Og til slutt, en mann i gul vest. Han har fått medalje for internasjonale operasjoner før, men ikke i tilstrekkelig grad. Det er også slik at denne medaljen kan påføre stjerner etter et visst antall måneders tjeneste. Odd Magne Kvarstad har over 15 måneders tjeneste og fortjener da en stjerne og en ny diplom. For det første, veldig hyggelig å se så mange trosser korona og er til stede. Det overgår mange ganger mine forventninger. Ordførere, brigader, takk for at dere stiller opp på arrangementet for å hedre våre veteraner. Jeg vil også rette en stor takk til en som ikke har vært fremme, men som var fremme i 2015 og fikk en minnemedalje. En deltaker fra 2. verdenskrig som heter Gunvald Fredheim. Synes vi skal gi han en liten applaus. Vi har akkurat gjennomført en medaljeutdeling. Og det tok veldig lang tid før dette medaljer kom på plass. En visjon for veteranarbeidet i dag har etter hvert kommet på plass, og det er anerkjennelse og respekt. Veteranene skal anerkjennes og vises respekt for innsatsen de har gjort. Det er viktig. Andre land, for eksempel Storbritannia og USA, har lange tradisjoner for dette, og Norge kom etter hvert etter.
Det som felles for veteranene, til tross for at vi har vært i ulike militære operasjoner, det at vi politikernes og samfunnets redskap for å bidra til fred og frihet. Noen av operasjonene har gått bra, andre ikke. Soldatene har imidlertid gjort så godt de kan. Og vær stolt av den innsatsen dere har gjort. Som sagt, soldatene politikernes redskap. For å nevne noe, Tysklandsbrigaden og de alliertes innsats i Tyskland etter krigen bidro jo til å få Tyskland demokratisert og opp på beina igjen. Balkan har også forholdene roet seg betraktelig. Så vi tar to andre steder man har vært. Libanon, der hersker det politisk og økonomisk kaos, men det per dato fravær av voldelig krig. Og brigader Håbjørg var selv inne på situasjonen i Afghanistan, hvor nå uttrekkingen har begynt. Hva det fører til etter hvert, det vil tiden vise. Dette også en dag for å minnes de av oss som aldri kom helt hjem. Alle ga noe, noen ga alt. Jeg stolt av å være en medveteran med dere veteraner som har deltatt og bidratt. Takk for innsatsen, alle sammen. Til slutt så vil jeg introdusere en av våre veteraner, som i tillegg en musikant. Han en av deltakerne i en gruppe som heter Veterans Rock, som når forholdene tillater det, reiser rundt på veteranarrangementer og underholder. Kjell Arne Sunde har selvskrevne låter, og han vil bidra med en av disse nå. Jeg overlater mikrofonen til han, men til dere veteraner, takk for innsatsen. They make the sacrifice, they pay a heavy price. Their military service has a purpose. Peace and security for all of us. And you may disagree in our foreign policy, but when our soldiers are set out on a mission, you and I gave them permission. So remember to be grateful to those in duty. Give your support to our serving troops. Stand by our soldiers when they come home from their missions. Give them the respect and honor they
stand by. Conflict and blood wars, decision is all yours. What to do when all peace for me and sorry and wane. How to avoid war stain. The last solution might be so of instability, no lessons learned from history, and we care about victims of war. Will those wars ever cease? Messengers of peace, so please be grateful to Jones. Support to our serving troops. Stand by our soldiers when they come home from their missions. Give them the respect and honor they deserve. Stand by our veterans who are struggling with the burdens. Give them the recognition they deserve. Stand by. Stand by our veterans. A reason to be proud, united. Tusen takk. Takk til deg, Kjell Arne. Jeg skal hvert øyeblikk overlate ordet til ordfører Anita Ilesten, men hun skal avrunde programmet. Det jeg dog vil, det er at medlemmer av NVIO Hamar og Omegn, at vi samles der nede når arrangementet er avsluttet. Takk. Jeg vil begynne med å takke for musikk. Er det noe jeg har savnet det siste året, så er det å kunne gå ut sammen med andre, oppleve kultur. Det å ha noe å leve av, og det å ha noe å leve for, det har i hvert fall jeg vært i godt minnet på i dette året her. Så den eminente musikeren, har han drivet å gjemme seg i bilen eller noe sånt? Det gjør han. Men da kan du få lov å ta imot, for det er vel du som får den allikevel, tenker jeg. Ja.
det er, vi har lagt bak oss et år som nok har minnet oss alle litt på hva frihet er. Og kanskje hva frihet betyr for oss. Og ikke minst så tror jeg vi også har fått en følelse av det å sitte i samme båt. At det er sånn at den i verden, den er ikke så veldig stor når det kommer til stykket. At det er et virus i Kina som plutselig sprer seg til hele verden, og som kanskje lammes på en måte. Og så ser vi at vi sammen nå kanskje i løpet av dette året her greier å løse det. Så håper jeg at når 2022 kommer, og vi skal markere 8. mai, så kan vi gjøre det på den vanlige måten i full bredde, for det trenger vi også. Vi trenger å kunne møtes rundt bordet, sette oss med en kaffekopp, se noen i øva, prate sammen, og minnes det som har vært, og ikke minst se fremover til det som kan bli. Vi er heldige, vi som bor i Norge. Et land med utrolige muligheter og et sterkt fellesskap, det skal vi passe på sammen, og den styrken skal vi bruke nå når vi skal finne av det nye måten å leve livet vårt på, for jeg tror det blir litt annerledes. Og så tror jeg vi skal også huske på hvordan dette var, og være litt mer takknemlige for det vi faktisk har. Feir dagen sammen. Vi skal minnes, vi skal hedres, og vi skal se fremover. Kjære veteraner, tusen takk for innsatsen. Tusen takk for det offeret dere har gitt for oss alle. Vi er stolte av dere, håper dere kjenner på det. Så vil jeg få lov å gi Gunn en blomst som takk for at du har bidratt og gjort dette til en høytidsstund. Det er viktig på en dag som dette. Så tusen takk, og ha flotte maidager du også. Og så må jeg si da, i en tid der alle har lært seg hva kohort er, når toåringer flyger rundt og prater om kohorter, så er det bra for de 17-åringer som kommer til deg etter hvert. Nå har de lært mye om forsvaret. Takk for i dag. Vær hjemme, og husk, hold avstand, folkens, en stund til.